Ah, der hat sehr gefallen. Möcke, kann Jupp so malen? Vad snackar du med dig? Har du sett det här? Se här! Du, kom här! Hör du att drukna mig? Aldrig sett det förr. Klartekontrakt var viktigare än livet mitt. Hey! Har du sett? Så hva som gjør at dere skiller dere ut sammen med sånne musikere? Du må lage jækla fete sanger! Og så går flere millioner enn andre som må lage fete sanger, men aldri blir sånn kjent. Hvorfor skal folk bry seg om deres musikk? Men det er ingen som har den driven som jeg har. Driven? Du er 20 et eller annet, og du er likevel mer naiv enn meg. Hva med en ekte jobb? En utdannelse? Herregud, ikke det beta-mindsetet det der? Du høres ut som Jokke, jo. Vis litt respekt av det, Jokke drukner jo. Å, herregud, må du ødelegge stemningen? Hva skjer med at jeg snakker om utdanning og jobb og greier, og tror dette skal handle om meg? Jeg mener oss. Sted i slags papir. Jeg har faktisk en utdanning for informasjonsteknologi. Og jeg har faktisk en utdannet bachelor innen politikk og filosofi. Men jeg får ikke noe jobb for det jækla korporate køkser da. Ja, passer meg fint. Gisjonar og noe vage slave uansett. Så tok jeg en utdanning for momisen skyld. Dere er en ubrukelig bachelor på grunn av mor di. Ja, fordi hun sa at hvis jeg tar med utdannelse, så kan jeg bo hjemme gratis. Jeg er jo noe bra i når det er da. Men nå er jeg tom for lånekasse Moni, så nå må jeg finne ut hvordan jeg skal lage cash selv. Cash? Du vet hvor cash du kaster på beaches in the club. Vent, du brenner hjemme? Ja, meg, Jan Helge og Jokke bor hos Moni. Men det er bare midlertidig da, fordi vi skal bli millionærer for musikkarrieren vår, ass. Har du problemer med det, eller? Nei, han var ikke det. Jeg bor med hjemme, jeg går. Vi kjører sjåførene mine. Men jeg er nå 15, da, så... Velkommen til virkeligheten, lille mann. Må du, ja. Velkommen til virkeligheten, gutten min. Det var bedre. Ja, ok. Jeg virker ikke skikkelig virkelighetsorientert i min mening. Men, ja, jeg tror jeg har det jeg trenger. Her er storyen nå. Stein, saks, papir. Tre herlige gutter som skal bli superstjerner. That's it. Og ta med et eller annet med at skolen er ubrukelig og fuck the establishment eller noe sånt. Du synes unnet at jeg skal skrive dritt om skolen i skoleaviser? Ja. Greit for meg, så lenge jeg får betalt for dette. Jan Helge, pengene! Ja! Og får du 1000 kroner da? Ja, 1000 kroner. Husker du andre da? Ja, men... Nei, ikke alle da! Ja, men... Hvis jeg kommer til å ha mye verdt enn dere store... Ja, sånn ja. Kan vi se sånn på oss her da, begge to? Ha, det er livet jeg ferdig med.
Ja, jeg ser det, ja. Jeg skjønner ikke hvorfor vi brukte resten av de pengene på det skoleavisintervjuet. Bro, det kalles jo targeted advertisement. Det er targeted marketing. 75% av seerne våre er i ungdomsskolealderen. Nei, det var sånn false advertisement. Du snakker som med en trio, men vi vet jo aldri hva som skjedde med Jokke. Jeg intervjuer en ødelagt game mitt med de tete fremtidsspørsmålene. Vi burde brukt de pengene til å betale leia. Dette er eleveforbord. Når jeg blir kastet ut av mamma, så grein det enda hardere for å lage fet musikk. Stol på meg, bro. Vi kommer til å få rocke stjar money. Ja, den musikkvideoen var jo en hit, da. Hei, du! Du kjenner sikkert den fra den typologiske videoen på YouTube med sånn 71 views på YouTube. Nei. Du kjenner sikkert noen som kjenner oss. Gi bildene til deg, eller selg dem på eBay. Ja, det ble jo rart å lage musikk uten Jokke. Drit i han. Det er mer så musikalske, ikke han. Hva er det som er inn nå da, Jan Helge? Sommersanger. Skal lage den beste sommerlåten noensinne. Leter etter noe mat. Hvorfor er det oppe i søpplet mitt? Jeg er fucking sulten derfor. Hvorfor er det oppe i pappen nå? Ja, det var godt for meg. Bare drit i det. Drit i... Hva er det? Fuck, se på hva jeg gjør da. Jeg har ikke spist for flere dager. Jeg beklager. Jeg klarer ikke å tenke jeg klar. Ja, i så fall kan du bare komme inn til meg. Jeg kan lage noe mat til deg. Ok. Ja. Seriøst? Ok. Yeah. Kan jeg gå over natten, eller? Ja da! For det er jævlig kaldt ute. Ja, hvis det er alternativ at du sover her ute, så går det helt greit. Og så har jeg nå noe videospill også, da. Har du det? Ja, ja, ja. Ja? Shit, ass! Hva går det da? Hva er konsolen det? Playstation. Fuck off, da. Jeg har gaming PC, Ola. Du har det, ja? Ja, ja. Jeg har gaming PC. Ja, ok, ok. Jeg er med. Jeg er med. Yes. Let's go! Let's go! Kommer du på med? Jeg har skrevet innlegg til skoleaviser. Åja, fancy. Ja, hva handler det om da? Han har gøpet seg til stein, saks, papir. Det er som en arrogant drittsekk. Kødde du? Det var jo de som lot meg drukne. Jeg snakket om det. Har du tenkt å hevne deg på hva du har sikkert? Ja, visst faen om jeg skal gjøre det. Georg, hvem er du snakker med? Gamer! Nå må du legge deg. Du skal opp tidlig i morgen. Det er grådig sent nå. Ja da, mamma. God natt! Jeg tror kanskje du må sove under seng i senga mi. Så mamma finner ut at jeg har en voksen mann sover på rommet, så kommer jeg ut og kaster deg ut. Kødder du? Skal jeg sove under senga di? Hvorfor det? Kan jeg ikke bare låse døra? Først skjønner jeg for at jeg kan ikke låse døra mi. For at mamma kommer inn på kvelden og passer på at jeg ikke har pisset på og pisset i senga. Så du får bare sove under. Åja, ja, men det er logisk det. Da går jeg bare under senga i, da. Ja. Blir litt mer plass. Jeg får hevna min på Victor Jan Helge i morgen. Ja, det får du. Du, Georg? Ja. God natt. God natt. Glad i deg. Kan du se det lyset? Det er skolen i morgen! Jeg ser på Squid Game. Kanskje bare... Jeg har ikke tid på hver på natt, da! Kanskje bare skru det av? Fy søren, denne serien her er god. Jeg lurer på hva som kommer til å skje nå. Pisa. Hei du, kysten er klar. Nå kommer jeg opp, fadderen min er godt. Jokke, våkna! Ja, for fuck's sake. Gi meg en time til da. Har du ikke skaffet deg en jobb der? Jo, jeg skal gjøre det. Hva med hevden som kan skaffe deg til venner dine? Må ikke prate noe annet siden du kom etter? Ja, men jeg orker ikke det i dag. Jeg kan gjøre det i morgen. Og bare fordi du står klokken 7 om morgenen, betyr ikke det at jeg må gjøre det, bare fordi mor du sier det. Det driter jeg i.
Hvis du ikke kan gjøre noe mer produktivt enn å slaske rundt her, så må jeg komme og kaste deg ut. For fuck's sake. Søndag i villa, bare la meg hvile. Kom igjen og kjerp deg. Nå stikker jeg bort en kompis, så kan du ha huset for deg selv. For å se om du får gjøre noe produktivt. Du bruker andre folks samples. Ja. Bro, vi er artister. Vi skal være originale, ok? Hør nå, jeg skal lage mine egne samples, det blir mye bedre. Ba lumpa ding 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 da o chi cha bo chi chi cha ve da. Ok, flytt deg, Helge! Skal jeg vise deg hvordan en ekte musikkprodusent gjør det? Sagt, altså, vi har ikke vært oss selv siden Jokke. Nei, vi klarer oss helt fint uten Jokke. Det virker ikke sånn det går. Jokke! Jokke! Det går ikke vekk, jo. Hold kjeft, Jon Helge. Hva om de hører det? Hva snakker du om? Poenget mitt er at Jokke er overflødig. Han lagde jo de beste beats, så. Jeg driter i det. Vi gjør det a cappella. Kom, bli med her nå, vi skal kjøre her nå. Det er koronasommer. Victor, slutt med den syngingen, det er for sent nå. Unnskyld, mamma. Unnskyld, fra Alvorsen. Ja? Hva faen, jeg skal rydde? Du rydder på hele rommet mitt! Det er bare jeg som har rydder på mitt rom! Faen, ja, men bro. Chill deg. Bare la meg bare et par dager til. Nei, hæ? Du skal ut nå! Kom an da, herregud. Dere, jeg har ingen andre steder å gå. Se da, se, jeg rydder nå. Du har gjaffet deg fra armbåndsbarnet nå. Du har venner dine. De bodde med deg før, og jeg sikkert bor med deg nå. Dere, jeg rydder nå. Ok? Kom deg ut før jeg ringer politiet. Rydder du med meg? Ok, Georg, jeg kan gjøre leksene din for en måned, ok? Bare la meg bli. Denne penger du ikke kan, ok? Nei, fuck det, jeg har ikke vært frekk. Ja. Noen av disse posene her er bare ikke tomme engang. Ja. Masse chips til deg. Neida, det er greit det. Hvem er det som drukner nå, da? Nå blir de sykt glad for å se deg. Hvor har du vært? Jeg driter det. Vi trenger deg til å lage sommerlåten med oss. Biten funker faen mye. Hva faen? Hvorfor gjorde du det da? Dude, det første du sier til meg på flere uker at jeg skal lage en beat. For alt du vet kunne jeg vært død. Ja. Skal du gjøre det eller ikke? Jeg lager ikke en beat til en sommersang nå. Med i november. Ja, vi må jo bruke flere måneder på å lage sangen, jo. Tor. Squid Game. Squid. Dame. Hva faen er det for noe drit? Du har ikke hørt det. Det er liksom Netflix et helt nye show. Det er sånn, det er én views på Netflix. Vi må jo bruke flere måneder på denne sommersangen da. 97 millioner views, bro. Ja, ok. Men først var han dude med maska, da. Tilbake til barndommen. Det steinsakspapiret.
Yeah! Rødt lys, grønt lys, vi må gå når dere sier så. Og når det blir rødt, så stopp med da. Hvis ikke så blir vi skutt i hodet. Og det liker ikke med, det liker ikke med, det liker ikke med. Merke med oss, ellers må vi stoppe, ellers blir vi fucka. Vi trenger pengene for bitches in the club som danser polka. Vi må bruke halve budsjettet på ungdomsskolen. Vi som mamma trenger lei og ville lov dø ennå enda på gato. Fuck deg, Georg. Rødt lys, rødt lys. Og det er sted og spille rødt lys, grønt lys, yeah, wakaka. Rødt lys, rødt lys. For det er steg, saks på bil. Og vi spiller rødt lys, grønt lys, yeah, wakaka. Hva spill blir det nå? Hvis ville boksen går, sterk boksen før du får noe sår. Bam, dritt, bam, bam. Blikka ned nå. Jævla voks og bestemmer min skjebne. Gjem deg jo ikke hvis du vil leve. Haha, håpet, han ser deg, for da det er jeg som leder. Oh, jeg har ingen glede, så bryr meg ikke om å offre deg. Sånn at jeg kan svømme i pengene mine alene. Jeg er master of disguise. Time flies når jeg sover i busken. Og jeg venter til alle død. De tror jeg er en søpe. Gjemme, gjemme oss. Gjemme oss. Gjemme, gjemme oss. Gjemme, gjemme oss. Gjemme oss. Gjemme, gjemme oss. Gjemme, gjemme oss. Gjemme oss. Gjemme, gjemme oss. Jukke, gjem deg, bro. Ikke faen om jeg er noe pussy ass. Ja, men du kan jo dø. Det driter jeg i. Drukna nettopp. Jeg fant deg! Ja, så du forstår reglene til Squid Game, rødt lys, grønt lys? Ja. Ja, flott. Sett deg i gang nå. Ojina da di da do do ina. Ja, Victor, nå tappte du. Stein, saks, papir.